Halla, gamere. Da var jeg i gang med min walkthrough av Kingdoms of Amalur Reckoning. Og som jeg fortalte dere i min siste video, så skulle jeg ikke ta en commentary eller i hele tatt snakke i denne serien. Men jeg tenkte, i og med at dette er første videoen, og liksom customizingen er her og hele pakka, ikke sant? Så da tenkte jeg at kanskje blir kjedelig å bare se på det uten noen som snakker, da. Så jeg har rett og slett valgt å bruke tiden min, i hvert fall den første videoen her, til å snakke litt. Bare om valget min og sånne ting. Så da er det egentlig bare å komme rett inn det. Her har vi altså da de fire forskjellige gruppene, kan man si, da. Og ja, de har litt forskjellig pluss i forskjellige ting, og så er det litt historie bak dem, da. Så er det også kvinner de har på siden her. Ja. Nå elsker jo jeg å være en slags snikmorder og assassin. Det er det samme, men ja. Ja, jeg elsker å være en assassin på spill og sånne ting, og når man da får muligheten til å velge det her i dette spillet også, så har jeg selvfølgelig lyst til å velge det. Så da nærmer vi oss mer en Dokkalfar. Her er det 2 pluss i stealth, og det er jo ikke noe. De andre klassen her har jo, han er lockpicking 2 og sånne ting, og har liksom de evnene der, men for å være maksimalt stealth, så går jeg nok for Dokkalfar. Så ja, han har også 1 pluss i persuasion, det er veldig effektivt. Og sagecraft er jeg ikke helt sikker på her, men ja, det er sikkert bra det også. Så vi går rett og slett inn på den, og ja, uttrykker den. Her er det, skal vi se, 6 alternativer. Skal vi se da, ok, for litt 10% i mana, jeg vet ikke hva det er for noe. Noe magi vil jeg tro, kanskje. Så har vi 5% helse og 1% med sjanse til å treffe kritisk, så den ser jo bra ut. Her har vi 1% i kritisk og 8% i kritisk damage. Mm-hmm. Ja. Poison, ja. Så ja, det er ingenting da. Ok, no god, ja, ok. Så det er enten om du velger å tro på en gud, eller om du værer for deg selv, og ja. Men for å være litt, ja, jeg tror vel at jeg går for en av disse alternativene. Så, ja, skal vi se, den der ser litt fristen ut da. Med litt mer helse og litt mer critical damage, men den der så også veldig snasen ut. Ja. Skal vi gå for det her da? Bellen, God of Death. Eller så har vi Aurelia, som er Goddess of Beauty. Kanskje vi skal være skjønnhetsdronningen denne gangen? Ja, ja. Vi fortjener det altså. Ok. Da går vi videre her. Er det 5 forskjellige presets som har litt forskjellige, ja, litt forskjellige utseende og farge og alt mulig rart. Som dere ser, så er jo Dokkalfar en slags, ja, hva kan man kalle det, en slags, hva heter det, ja, sånn alv med sånne ører. Ja, det er vel det går i der. Skal vi se hva kan vi gjøre da, ja. Jeg tror vi bare går for eneren, altså. Vi går for eneren. Så i fjeset, da har vi jo ikke like mange customized alternativer som i andre spill, men vi har noen forskjellige her, da. Hva faen du med det?
Skin tone. Skal vi velge da, man tror. Vi går for de mørkere. Ja. Hva skal vi velge? Kanskje bare gå for den der, det der første øyne der. Øynefarge, ja. Kan... Men her er blå, ser du sånn. Åh, ja. Brun og litt rød. Oi, oi, oi. Det var nice. Jeg tror jeg går for den, ja. Skikkelig sånn død i øyet. Ja, da skal vi se, eyeshadow, det er jo mer for damene, men ja, nei, vi er på mannen. Eyeshadow har vi jo, jeg tror jeg som har litt eyeshadow om du ut med. Ja, det kan være litt, litt feminin stilene, sier vi, ja da. Nei, ikke bare engang. Vi bare har den på den rare standarden. Skal vi se. Ok, stubble color. Ja. Skal vi se hva slags farge skal ha på det godeste skjegget. Viksen. Hva slags farge skal den ha? Ganske mange alternativer på den da, men... Ok, skal vi se, skal vi se, bla bla bla, frem og tilbake her vi går. Ja, det er jo ganske mye rart, men vi kan ikke se så mye forskjell. Nei, du tuller, neida. Nei, jeg vet ikke, altså, det er ikke så mye å pirke på her egentlig. Men håret må vi endre på da, selvfølgelig må vi ha litt kulere hårfrisyre. Så, Stripe hår, ja. Ja, det er flott. Meget svart å sette den da. Ja, ok, men skal vi se, ja, den sleiken da, den var litt snap. Så har vi jo denne rare sveisen her. Eller hva med denne? Oi. Han har i hvert fall hatt tid på ballet til å flette håret, ja. Ja, det er ikke alle som har tid til det på morgen. I hvert fall ikke jeg som står opp så jævla sent. Ja, hvis jeg er her, ja. Litt sånn der formell. Takk i part i hvert fall. Det er jo han vi hadde, og så var det samurai-type. Watch out! Oi, der er vi Mohawk. Mohawk, ja. Ja. Nei, her babler vi bare, vet du. Ja, mye rart, hestehal og kort klippt og... Her er vi en litt mer hverdagslig type. Ja da, litt halvkort. Ellers så går vi for en skalla mann. For å være ærlig så liker jeg håret, så vi går nok for enten den, eller så går vi for en sleik. Var det den der? Ja, den der. Nei, vi går sleip i. Skikkelig awesome, mann. Facial hair, ja, nå er ikke jeg akkurat den der barte-skjegg-typen, men vi får det se. Oi, det var skikkelig trønnebart. Ja, ja. Her har vi skinnskjegg på det beste. Nesten på Gibbs fra Pirates of the Caribbean. Ja,
Eller så kan vi være en skikkelig kar. Hem, geiteskjegg. Ja. Eller en skikkelig mustasj med tilbør. Ja. Vet du hva? Jeg tror jeg bare har blankt der, ja. Dere får gjøre hva dere vil hvis dere har spillet. Jeg lager med øynene, altså. Ja, det blir sånn vognen blir. Hair color, ja. Dette har jeg ventet nøye på. Nei, det var jo ikke noe nøye. Så da. Nei, åja, fy faen, jeg. Nei, nå leste jeg helt ferdig. Det var facial hair, ikke håret generelt. Nei, nå tuller jeg ferdig, altså. Ja, øyebrynene, de er jo, ja, de er fine sånn. Ja, da har vi accessories. Her er det mer, oi, her har vi masse, ja, piercing-muligheter og, oi, sånn. Ja, skal han være en levende okse, så kan man velge det. Ja, det er jo mange alternativer egentlig, da. Ja, oi sånn, oi, her er han på munnen og leppene og greier. Ja, det er jo nice det. Men, nå er det min karakter, så jeg bare dropper den. Skal se om jeg finner tatueringen her da, for å se om det er mulig å sette på fjeset hans. Oi. Oi, Ja, vi har jo mange forskjellige typer, da. Det er bare å velge deg! Jeg må nok ha en motivering, men jeg vet ikke hvilken. Må bare drikke litt jus her nå. Ja. Nå har vi vel passert 12 minutter, ja. Så, eller snart 13. Så det begynner å gå mot sin ende. Da får jeg eventuelt ta en del nummer 2, da. Hvis det tar så lang tid. Å, heisan. Han hadde skjult øynene, ja. Det er skikkelig mascara. Å, dæven. Jeg har falt i hjørnet meg et par ganger, ja. Det kan man. Oi. Ja. Militær, vet du. Det er nice. Ah, ja. Da, ikke skal velge. Den der militærgreia, ja, der var litt fett, men så likte jeg også den der. Her. Nei, vi tar den her, vi. For å være en assassin, så må han være en assassin. Skjule seg litt, selv om ansiktet ikke synes så bra. Ja. Intensitet, ja. Vi kan ta den litt svak, kanskje. Skal bare sjekke hvor langt det går an her. Ja. Ok, vi kan ta det sånn. Ah, kom igjen da. Gå litt kjappere fremover. Skal vi se. Her har vi helt bekmørkt fjes. Eller bekmørkt. Ja. Ja, men nå nærmer det seg 15 minutter, karer. Eller, ja. Karer og jenter og hele pakka. Så nå må jeg slutte. Men det kommer nummer 2.